Nei, noen har stjelt den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du at du har ingen telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Er det bra? Nei, jeg er veldig kald. Det er kaldt. Ja. Du har det veldig kaldt, yes? Ja. Tusen takk. Tusen takk. Hvilken klasse var det du gikk på? Hvilken skole er det du gikk på? Ramberg. Ramberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Tusen takk.